Og velkommen til hjemmetrimmen. I dag skal vi trene litt bevegelighet, kombinert med litt enkel styrke. Mange av oss føler oss veldig stive og sånn, spesielt om morgenen og utover dagen, og sitter kanskje mye og sånne ting. Så å kombinere med en enkel styrke med bevegelighet er kjempefint. Det eneste utstyret jeg har tatt med meg i dag er faktisk en kjele, og de fleste av oss har en kjele eller noe lignende som vi kan bruke, for vi trenger ikke å bruke dyrt og tungt avansert utstyr. Man kan bruke det man har hjemme på kjøkkenet eller på stua.